Et nytt spillår er over, og vi ser fremover til et helt nytt med sikkert enda flere fantastiske spill. Og med Nintendos neste konsol, som er like rundt hjørnet. Men før vi gir oss ut på spillåret 2025, minus Donkey Kong Country Returns HD, som jeg allerede har fullført, må vi ta en titt tilbake på spillåret som har gått, nemlig spillåret 2024. Og nå som 2024 er over, er det på tide å kåre de beste spillene. 2024 har nok ikke vært det beste året for spillbransjen, og kan sikkert ha vært en tung tid for mange, men det kom også en haug av indiespill dette året, så 2024 er nok et av de årene indiespill har fått skinne mest. Det har basically been the year of indie titles, ettersom det kom så mange fantastiske indiespill dette året. Mange jeg definitivt ikke har klart å gå med innen the release of this video. Som sikkert mange andre og deres lister, er det ikke alle spillene som når med på lista. Så derfor vil jeg nevne noen spill som jeg syntes fortjener å nevnes, som akkurat ikke kom med på min Game of the Year-liste. Så her er mine honorable mentions. Tekken 8. Dette kom akkurat ikke på lista mi. Det var nesten der. Anyway, dette er et fantastisk spill, og bare storyen alene er nok til å anbefale deg det på det sterkeste. Og for fy flate, storyen i dette spillet var helt fantastisk. Det er kanskje det beste Tekken-spillet til nå. Epic Mickey Rebrushed. Remaken av det originale spillet som ble sluppet ut på Nintendo Wii fikk seg en remake i 2024, og Epic Mickey er like morsomt og spennende nå som den gangen. Zelda Echoes of Wisdom. Det nyeste 2D-spillet i Zelda-serien kom som en stor overraskelse dette året, for vi hadde jo nesten akkurat fått Tears of the Kingdom. Men dette var et fantastisk Zelda-spill, og med en story som jeg likte ganske godt. Og Zelda-loren ble bare enda dypere med dette spillet, og jeg digger det. Princess Peach Showtime. Princess Peach fikk et nytt spill dette året, og jeg syntes det var spennende å game gjennom. Selvfølgelig må jeg si at Super Princess Peach, som kom til DS, er nok bedre etter min mening, men jeg syntes Showtime var verdt å nevne likevel. Super Monkey Ball Banana Rumble. Det tredje Super Monkey Ball-spillet som har kommet etter at Switchen kom. Men dette er helt nytt, og jeg likte hva det gjorde med brettene og storyen, og jeg ble også veldig glad i den nye figuren, Palette. Fast Penguin. Dette er et spill som kan minnes en del om Fall Guys, men med kun racing-delen, og hvor du spiller som en penguin, of course, hvor du må komme deg i mål før andre, og prøve ikke å bli en av dem som blir eliminated. Tetris Forever. Dette er egentlig bare en stor dokumentar om Tetris-historien, men det er også et nytt Tetris-spill gjemt inni her, som er grunnen til at jeg ville nevne det, og det er Tetris Time Warp, som er en ny vri på Tetris, hvor du kan bli tatt tilbake til gammelt Tetris-spill mens du spiller, og som er fantastisk bra. Jeg tror dette kunne gjort det så mye bedre dersom dette var en standalone release. Og så har vi et spill jeg ikke har fullført enda, Lego Horizons, som er en Lego-versjon av Horizons, som er et PlayStation-spill som overraskende kom til Switch. Og inn denne Jones The Great Circle, som virker spennende, men jeg har bare ikke kommet til å få fått tak i spillet enda. Men det ser veldig spennende ut, så jeg må få prøvd det en dag. Så det var mine honorable mentions. Now, let's get to my top 10 spill fra spillåret 2024. Dette er flere katteteam indie-spill som jeg gamet dette året, hvor du spiller som en hvit kattepus med sverd som prøver å komme seg gjennom forskjellige levels som er ganske challenging, men det er nok det vanskeligste spillet på lista mi. Men enda det er ganske challenging, så har det en veldig addictive gameplay. Bossen er også utrolig bra gjennomført. Om dette er et spill du har gått glipp av, så anbefaler jeg deg på det sterkeste å sjekke det ut.
Etter mange år det endelig kommet et nytt spill i Mario og Luigi-serien. Det siste nye spillet kom i 2015. 2018 hvis du teller med Mario og Luigi Bowser's Inside Story plus Bowser Jr.'s Journey. Og et tidligere spill tok sted i Bean Bean Kingdom, tilbake i tiden, og inn i Jube og på innsiden av Bowser de nå på et skip. Jeg kan ikke si at dette det beste spillet i serien, ettersom Bowser's Inside Story og Jeg kan ikke si at dette det beste spillet i serien, ettersom Bowser's Inside Story og Partners in Time mine favoritter i serien. Det tar en stund å komme seg gjennom, ettersom det en god del lengre enn tidligere spill i serien. Men det føles fremdeles som Mario og Luigi, og med en ny stilig artstyle. Jeg selvfølgelig fremdeles veldig glad i den gamle 2D-artstylen, men de ser fremdeles flott ut i den nye 3D-stilen. Ikke vil på dette spillet, så vi kan forhåpentligvis få flere i fremtiden, og kanskje en Partners in Time remake? Castaway et morsomt og veldig bra spill å gi seg ut på, spesielt hvis du Zelda-fan. Og det ganske Zelda-inspirert, med en artstyle som jeg synes ser veldig bra ut. Hvis jeg må si et Zelda-spill dette kanskje minnes mest om, så må det være Link's Awakening. Men dessverre så når det ikke høyere på lista mi på grunn av at det veldig kort. For et spill så bra så det alt for kort, og det hadde vært flott om det var lengre. Det tar ca. 5 timer å fullføre det, men jeg synes fortsatt det var bra nok til å komme på min Game of the Year-liste, og hvis du enda ikke har prøvd det, så anbefaler jeg deg å gjøre det. Etter 3 Mario Party-spill på Switch det endelig kommet ut et mer decent spill i serien. Superstars great, men Jamboree helt nytt, og med nye boards og minigames og ekstra games å prøve. Super Mario Party var ikke så bra, og Allies-systemet var ganske broken. Allies tilbake i Jamboree, men det gjort mye bedre. Jeg liker bretta mye bedre enn i Super, ettersom de var ganske små, og var bare en liten firkant. Eller i tilfelle med Mega Fruit Paradise, så var det 4 små øyer, som uten tvil var den verste. Alle de nye brettene så mye bedre. Rainbow Galleria, Mega Big Leader Street Party og Roll & Raceway må være de jeg liker best, selv når du teller med de 2 returning portsa. Men grunnen til at dette høyere på lista mi på grunn av at jeg skulle likt å se mer options på boardplay, som 1v1 eller 2v2, slik som tidligere spill i serien har hatt. Ja, sånn som Mario Party DS for eksempel. Og det har det som å være tidenes verste Mario Party minigame, Gatekeepers. Og selv om Allies mye bedre, så hadde det fortsatt vært fint å se en option hvor du kunne toggle dem av dersom du ønsker. Du kan argumentere med at det ikke telles fordi det en remake av et gammelt spill, men dette min liste og mine regler. Så The Thousand Year Door sagt å være det beste Paper Mario-spillet i serien, og jeg hadde aldri prøvd det inntil det fikk en remake i 2024. Jeg kan si med hånden på hjertet at jeg endelig har prøvd nesten alle spillene i serien. Jeg kun Sticker Star jeg ikke har prøvd, men jeg trenger ikke å prøve det for å vite at det veldig dårlig. Og jeg skjønner veldig godt hvorfor The Thousand Year Door så godt elsket av fansen som det Super Paper Mario blir fremdeles min favoritt i serien, men dæven, dette spillet bra. Det fantastisk å endelig ha prøvd det. Dette har blitt mitt andre favorittspill i serien, og jeg håper at remaken har blitt stor nok til at neste Paper Mario-spill kan endelig gå vekk fra Sticker Star-trilogien. Det eneste spillet i denne serien som jeg likte som passe, var Color Splash. Hvis du ennå ikke har prøvd det, så anbefaler jeg deg på det sterkeste. Ikke skip dette, for det dette som gjør at Paper Mario-serien så godt elsket som den Neva må være et av de beste indie-spillene jeg har prøvd dette året, og kanskje et av de beste noensinne. Det veldig kort, og tar bare rundt 5 timer å komme seg gjennom, men allikevel så klarer du å spille på følelsene dine. Gjennom hele spillet så har du med en ulv som blir større og kan hjelpe deg i comeback.
Gjennom hele spillet så har du med en ulv som blir større og kan hjelpe deg i combat, mens du utforsker en verden som er corrupted av mørke krefter. Det er ikke så mye jeg bør si om spillet, men det er et fantastisk innespill du ikke bør skippe. Final Fantasy VII Rebirth, del 2 av en tredelt reimagined story av det originale Final Fantasy 7, som kom til PlayStation 1, og som skal være tilgjengelig på Nintendo Switch, by the way. Jeg har aldri prøvd det originale spillet, men jeg digger 7 Remake, og jeg elsker dette spillet enda mer. Det eneste jeg ikke var fan av i Rebirth er hovedsakelig kortspillet, The Queen's Blood. Jeg har aldri klart å forstå det spillet, men storyen og hovedspillet er helt fantastisk, og jeg har kost meg veldig med det som er et av få Final Fantasy-spill jeg har prøvd. Det første var et rytmespill på 3DS-en, men jeg har alltid vært veldig glad i Cloud som figur, og var noen jeg aldri hadde trodd skulle komme til Smash Bros. Anyway, dette er del 2 av en trilogy, med ett spill igjen som jeg ser veldig frem til, og jeg liker veldig godt både story og kampsystemet i disse spillene, og jeg vil si at dersom du enda ikke har gitt deg ut på remake eller rebirth, bør du komme deg i gang og game dem så fort som mulig. Jeg elsker dette spillet. Det er en litt hard konkurranse, så det når dessverre ikke høyere på lista mi, men det fortjener fremdeles en plass på lista mi. Derfor er det nummer 4 på min Game of the Year-liste. Og med et spill så bra, så er det mer likely at jeg kommer til å kjøpe flere Final Fantasy-spill i fremtiden. Og fy flate, dette er bra. Neste spill på lista mi er Sonys nyeste maskot og neste plattformspill, Astrobot. Og maken til bra spill dette er! Sony har hatt mange bra serier med både plattforming og så videre, som Sly Cooper og Ratchet & Clank. Men Astrobot har uten tvil blitt et av mine favoritter dette året. En serie som startet som et VR-spill, fikk Astros Playroom pakket sammen med PS5-konsolen, som også er veldig bra. I hvert fall er Astros Playroom det. Kan ikke si noe om VR-spillet siden jeg ikke har prøvd det. Men den nye Astrobot var et fantastisk eventyr, som jeg aldri ville skulle ta slutt. Og det har nok tatt veldig mye inspirasjon fra Nintendo, blant annet Super Mario spesielt. Og det er så flott å si at Sony endelig har en som kan rivale store plattformmaskoter som Mario, Crash Bandicoot og Rayman. I tillegg er bossene helt fabelaktige, og abilitiesen du har i spillet er også veldig morsomme å bruke. Dette vant Game of the Year i 2024, og det fortjener det virkelig. Av alle indie-spill som kom i 2024, så tror jeg at Little Kitty Big City må være det beste dette året. Og det er bare ett av flere kattespill som kom dette året. Kanskje det var The Year of the Cat i fjor? Anyway, å kunne spille som en liten kattepus som har kommet seg bort i en relativt stor by, og bare gjøre katteting, var bare masse kos. Dette er et spill som kan minnes en del av Untitled Goose Game, på en måte. Ikke et spill jeg har prøvd personlig, men dette spillet om en pus som bare prøver å komme seg hjem, var fantastisk koselig. Og det er nettopp derfor det fortjener nummer 2 på min Game of the Year-liste. Å finne ut hva som er min Game of the Year for 2024 var egentlig ganske enkelt og klart. Og Sonic X Shadow Generations er uten tvil det spillet for meg. More precisely, Shadow Generations. For dæven for et bra spill dette er. Jeg er selvfølgelig allerede en fan av originale Sonic Generations, og det er flott at det fikk en re-release, men også en ny story featuring Shadow Hedgehog. Og det er flott at det fikk en re-release, men også en story featuring Shadow the Hedgehog, aka the best Sonic character. Jeg digger hva de gjør med Shadow-historien, og alle figurene og ikke minst bossene du møter på. En boss spesielt er helt fantastisk å se tilbake, ettersom han har bare vært i ett spill. Vel, et mainline-spill. Han dukker selvsagt opp i forskjellige mobilspill fra tid til annen, men det var flott å se han igjen i hovedserien. Og Shadow Generations
Ja, det er bare helt fantastisk. Uten tvil mitt Game of the Year. Så det var min Game of the Year for 2024. Og da er det bare å se fremover og glede oss til Nintendo Switch 2, som kommer i løpet av året. Men hva er din Game of the Year for 2024? Skriv det ned i kommentarfeltet. Og så avslutter jeg denne videoen med trailer til Nintendo Switch 2. Takk for at du så på.